Jeg er veldig glad i spirer, og først og fremst er det fordi det er smakfullt, men det er lett å dyrke selv, og du får raskt et smakfullt tilskudd av enzymer, vitaminer og mineraler. Og jeg bruker en spireboks for å få best resultat. Der er det plass til tre typer spirer av gangen. Det er mange typer frø du kan spire. Jeg har valgt ut i dag linser, alfalfa-frø og bukkornskløver. Jeg tar en stor skje av hver sort, plass til en god del i en sånn spireboks. Og så lar jeg det stå ligge i bløtt natten over. Etter det så er det ganske enkelt bare å skylle frøene og legge de i spireboksen. Og så skylle de en eller to ganger om dagen til de er ferdige. Det er alt som skal til. Det skal vi se nå. Spirene kommer veldig fort, som du ser, etter et par dager. Og egentlig fra da så kan du begynne å spise de. Selv liker jeg godt at de får utvikle seg litt mer og får litt grønne blader. Så jeg lar de stå et par dager til, og så skyller jeg de. Spireboksen er laget sånn at vannet renner gjennom ventiler og samler seg i bunnen. Og så når de er ferdige, så holder de seg i kjøleskapet i hvert fall en uke. Og her ser du at de har fått litt blader. Når de er ferdige, så gjelder det å fråtse i vei mens de er krispige og sprø. Velbekomme!